Hei alle sammen, og velkommen tilbake hit. I dag skal vi snakke om denne diabetesmedisinen, altså et medikament mot diabetes type 2 som heter Ozempic, som dere kanskje har hørt om allerede. Dette her jo et medikament som brukes av mange diabetikere, men som det nå vanskelig å få tak i, fordi det har gått tomt på apotekene. Det mangel på medikamentet. Og en av grunnene til at det mangel, det at det også en del personer med overvekt som prøver å gå ned i vekt ved hjelp av dette medikamentet her. Så da har de gått til apotekene og kjøpt dette medikamentet her. Og det har igjen da ført til at det lite igjen av medikamentet på lagrene, slik at diabetikerne, de som bruker dette her for sin diabetes type 2, har ikke klart å få tak i medikamentet her. Og så har det vært en ganske forferdelig vinkling i media, hvor man nesten får inntrykk av at det de overvektiges feil, at det deres skyld at det har blitt mangel på dette medikamentet her. Bare for å ha det helt klart, det ikke de overvektiges skyld eller feil at det mangel på Ozempic, og vi kommer straks tilbake til det i detalj. Men la oss først se litt nærmere på dette medikamentet her, som kalles for Ozempic her i Norge, men det egentlige navnet semaglutid, og det markedsføres under litt ulike navn i forskjellige land. I USA så selges det blant annet under navnet Wegovy. Og det har blitt populært fordi selveste Elon Musk har vært ute og fortalt at han har brukt dette medikamentet her, ikke mot diabetes type 2, eller det vet jeg ikke, men i hvert fall så har han brukt det for å gå ned i vekt og komme i bedre form. Og det har gjort at dette medikamentet her har blitt veldig populært verden over egentlig. Semaglutid som sagt en diabetesmedisin. Det tilhører gruppen GLP-1-analog. GLP det står for glukagon-lignende peptid, og glukagon det et hormon som naturlig forekommer i kroppen. Funksjonen til dette hormonet å øke blodsukkeret, altså på mange måter det omvendte av insulin. Og når man da setter dette medikamentet som en injeksjon subkutant med en sprøyte, så vil semaglutid gå og binde seg til GLP-reseptorene på cellene våre og regulere blodsukkeret, blant annet ved å hemme effekten av glukagon, slik at blodsukkeret ikke stiger, og også ved å øke sekresjon av insulin, slik at blodsukkeret går ned. Det det som på en måte hovedeffekten av dette medikamentet her. Men så har det også vist seg at semaglutid reduserer kroppsvekt og kroppsfettmasse, blant annet ved å redusere appetitten og også redusere preferansen for fettholdig mat. Og det det som grunnen til at folk går ned i vekt, altså diabetikere som bruker semaglutid, de går også ned i vekt fordi man rett og slett inntar færre kalorier, og da går man da selvfølgelig ned i vekt. Og semaglutid har også vist seg å redusere risikoen for kardiovaskulære hendelser, alvorlige kardiovaskulære hendelser, med 26% hos diabetikere i kliniske studier. Men så har det også vært gjort studier for å se om semaglutid kan ha denne vektreduserende effekten også hos ikke-diabetikere, altså om personer som kun har overvekt, men ikke diabetes, kan ta semaglutid og gå ned i vekt. Og det spesielt en studie som har fått mye oppmerksomhet, som ble publisert i anerkjente New England Journal of Medicine i 2021, hvor de tok for seg nesten 2000 overvektige mennesker, men uten diabetes, og delte dem i to grupper. Den ene gruppen fikk ukentlige injeksjoner med semaglutide sammen med livsstilsintervensjoner, og den andre gruppen fikk bare en eller annen placebo-injeksjon, for eksempel saltvann eller noe sånt, sammen med livsstilsintervensjoner. Og denne studien pågikk i 68 uker, altså nesten halvannet år. Og det man så da på slutten av studien, resultatene viste at de som hadde gått på semaglutid, de hadde en reduksjon av kroppsvekt på i snitt 15%. Og det betyr at hvis du i utgangspunktet veide 100 kilo, så veide du etter halvannet år bare 85 kilo. Så en betydelig vektreduserende effekt hos personer med overvekt, men ikke diabetes. Hos de som bare hadde fått placebo, så var vektreduksjonen på bare 2,4%. Altså hvis du begynte med 100 kilo, så var det gått ned til 97 eller 98 kilo bare. Videre så viste det også at de som gikk på semaglutid hadde andre gunstige effekter på hjertehelsa. De kardiometaboliske risikofaktorene ble redusert. Man så at de fikk mindre livvidde, litt lavere blodtrykk og også bedre fysisk funksjon. Og det kan jo tolkes som at over tid så hadde dette her gitt bedre hjertehelse. Og når det gjaldt bivirkninger, så var det i hovedsak fra mage-tarmsystemet, diaré, kvalme og den type ting. Men disse bivirkningene var forbigående. Så denne studien kunne konkludere med at semaglutid det kunne være et trygt og effektivt middel for å gå ned i vekt selv om man ikke hadde diabetes. Og dette grunnen til at FDA borte i USA godkjente dette middelet her for behandling av ikke bare diabetes type 2, men også for behandling av overvekt. Så i USA så dette her et medikament som kan fås på resept. Man kan gå til legen sin, få resept på medikamentet, gå og kjøpe det selv
selv om man ikke har diabetes, og bruke det for å gå ned I vekt, og også høste de fordelene som følger med det. Merk en ting, det litt ulike doser når det gjelder behandling av diabetes type 2 med semaglutid, og bruk for å gå ned I vekt. Vanlig dose ved diabetes type 2, det at man begynner på en lav dose på 0,25 mg per uke, og så går man gradvis oppover til 0,5, 1,0 og opp til maks 2,0 mg per uke. Men når det gjelder vektreduksjon, så var det en fast dose på 2,4 mg per uke, altså en litt annen dose enn det man bruker ved diabetesbehandling. Men uansett, altså, dette her jo da gode nyheter og et medikament som har fått gode resultater, og dette gikk jo ikke upåaktet hen verden over. Mange I USA fikk det med seg, også her I Norge så har folk fått dette her med seg, både pasienter med diabetes type 2, pasienter med overvekt, og ikke minst leger har fått det med seg at dette her et trygt og godt medikament som kan brukes både mot diabetes og for å redusere vekt. Og la meg gjenta, ikke minst leger har fått dette med seg, og det bringer oss tilbake til det jeg begynte å snakke med, nemlig at det blir fremstilt som om det de overvektes feil, at det mangel på dette medikamentet her, og at diabetikere ikke får tak I medisinene sine. Det kan godt hende at det en eller annen person, eller at det personer med overvekt som har gått til legene sine og foreslått eller bedt om resept på dette medikamentet her, og dermed fått resept fra legen sin, men til syvende og sist så det jo legen som har skrevet ut resepten. Det et reseptbelagt medikament, og du kan ikke bare gå på apoteket og kjøpe det uten at legen din skriver resept, med andre ord, anbefaler medikamentet for deg. Så hvis man skal skylde på noen, si at det noens feil, så det kanskje legenes feil da. Men det det heller ikke, fordi leger har anledning til å forskrive medikamenter for andre ting, selv om ikke det det de ment for. Det kalles såkalt off-label bruk. Og I dette tilfellet her, så vet jo legene at dette her et godt middel for vektreduksjon. Det trygt og effektivt. Det foreligger vitenskapelig dokumentasjon som viser det, og det foreligger også en godkjenning I for eksempel USA gjennom FDA. Så legene som har skrevet ut dette medikamentet for pasientene sine, har gjort det med god intensjon, og for å hjelpe pasientene sine til bedre helse, bedre livskvalitet og kanskje lengre liv. Så legene har jo hatt god intensjon, men de har ikke hatt indikasjonen, og det må vi snakke litt nærmere om. Indikasjon, hva det for noe? Jo, indikasjon til et medikament, det de tilstandene som det medikamentet godkjent for å brukes for. La meg gi dere noen eksempler. For eksempel aspirin eller dispril har indikasjon hjerteinfarkt, fordi det blodfortynnende, og derfor så kan det brukes ved hjerteinfarkt. Det også indikasjon smerte, fordi det smertestillende. Et annet medikament, det kan være for eksempel isoptin, som har indikasjon blodtrykksbehandling, fordi det reduserer blodtrykket. Det også indikasjon mot hjerterytmeforstyrrelser, fordi det kan hjelpe mot visse hjerterytmeforstyrrelser også. Når det gjelder semaglutid eller Ozempic, så har det I Norge kun indikasjonen behandling av diabetes type 2. Det foreligger ikke indikasjon på behandling av overvekt slik det gjør I USA. Og hvilken indikasjon et medikament har, det kan variere fra land til land og avhenger ikke bare av det medisinsk-vitenskapelige. Også helseøkonomiske analyser gjøres. Her I Norge så har vi jo et offentlig helsevesen. Det finansiert av det offentlige. Det de som må på en måte bære den økonomiske byrden. Så derfor så vil selvsagt myndighetene være med på å bestemme hva som kan brukes, hva som bør brukes og I hvilken grad de ulike medikamentene bør brukes. De gjør ikke bare medisinskfaglige analyser når de beslutter dette, men også helseøkonomiske analyser. Det må lønne seg også helseøkonomisk. Nytten må være større enn kostnadene når man innfører et nytt medikament. Bort I USA så det litt annerledes. Der helsevesenet I stor grad privat. De som skal ha Ozempic eller Wegovy eller hva det heter der borte, vil ofte dekke det I stor grad enten fra egenlomme eller via private forsikringer, så utgiftene I helsevesenet I mye større grad forskjøvet ut til brukerne. Så de amerikanske helsemyndighetene trenger ikke å gjøre de samme helseøkonomiske vurderingene før de sier ja eller nei til et medikament, ja eller nei til en eller annen indikasjon. Så derfor så har Ozempic godkjent indikasjon overvektsbehandling I USA, men foreløpig ikke I Norge. Det jeg mener om dette her, det at det et godt medikament når det gjelder både behandling av diabetes type 2 og også for å redusere vekt hos overvektige personer når det brukt I kombinasjon med livsstilsintervensjoner. Den vitenskapelige dokumentasjonen god og den foreligger. Det foreligger en godkjenning I USA. Og jeg mener at det på tide å ha den indikasjonen her I Norge også, slik at de som trenger det kan få resept på det, enten det for diabetes eller det for å behandle overvekt. Så slipper vi at folk kommer I skvis og får beskyldninger etter seg, og så må selvfølgelig produksjonen økes.
Det var da altså mine tanker om Ozempic eller semaglutid som det heter, bruken ved diabetes type 2 og også ved behandling av overvekt.